årene ikke under tralldom og i sløyken føren, skjer til tilfellet fra hinnen, ta i og i tann som rundt var vantryggvande. Det vil si til moner og røymer tann tryggvande, det vil si at røymer og vantryggvande, så er det ikke under tralldom. Og i sløyken føren, og i tog tilfellet noen, til det som det merker, og i sløyken føren her som han som røymer vantryggvande, her er det ikke under tralldom. Det vil si at det er ikke kraft av det at du skal boja. At du skal boja etter om nivåer. Det er slett kraft av det. Men det han som røymer, det vil si at men det han som røymer fra der tryggvande. Ja, så jeg vi til vers 11, som vi la så, at han rømda, Hon det var høyt av henne fra herren, at for atter til ektamannssyn. Det vil si, selv om hun rundt, så er det øyt. Så er det øyt. Men åpenbart vil det se, det var gjort moner av det, om det er en tryggvande eller vantryggvande. Og hese årene her, ikke under tralldom i sløygenføren, det understryker til at og tvei tryggvande som var gift, men Anna rundt typisk konan til det som skriften sier. Det var ikke kjære. Var ikke på alle måter. Og så ville det støyre fyretøkken og bøyen og landen. Det støyre ikke kona mer. Ja. Det her demoner, det som jeg vil si der. Og i sløykon føren, og i tog, det vil si, og i tog tilfelten, ta i virkskiften er så løys, at han som rundt i være vantryggvande, ta en brauer eller en syster, ikke under tralldømme. Ikke under tralldømme, ikke bunden. Det er ikke band av der, det er ikke kraft av der. Det er fruer ut i førene. Ja. Men det han som rundt tryggvande, så fer han til bøyene fra herren så fer hon til bøyene fra herren at hon skal være verande avgift, eller være samøyna til ektamanns sunds. Så er det til om han vil heve henne. Det kan godt være at hon fører fra henne for 20 år siden, hon vil hårdast og svinnast. Og nå knapplig renner hårdomsvinn i henne. Hårdomsvinn av svinnen. Og nå vil han fære atter til mannen som ikke finner seg, han blir bare deia trøytere av, så at hunden er etter for nakka. Så sier han bare nøy. Du kan øye alle tunnar hårkadlar. Du kan øye alle tunnar alskarar, dana. Tunteis. Tunn utfor skolta i håra. Skriften sier det enda. Skriften spyr til hans spurningen øyne stedene om en kona fer bort fra ekta mannsøynen og ligger ved øren. Skal ta en ekta med skøyt om han atter? Jeg halder det stendet til Jeremia. Skal ta med en skøyt om han atter? Skal ta landet ikke være som et dolka land? Det vil si konan som et dolka land. Hva gjør man ved et dolka land? Det må veltast av nodjon, det må rønsast og ditten og datten, og så må det ligge og kvøyla og innan lenga tog. Nå, så jeg vil det bare gjøre et tria luttla klipp, og si at jeg kan ta hese årene her, ikke under tralldom i sløykumføren, gjør det tilfellet særstakt, her og i tann som rundt var vantryggvande,
ta du åpenbart frujare til som tryggvande. Frujare enn kvært, enn ta i han som rundt over tryggvande. Ta burde ikke funnet seg sted. Tog trygg vi tog at her som det stendur fer hon fra ektamannssøyn, så skal det være verand i avgift, te og i tilfellet her hon tryggvande, eller kalla seg te. Jeg vil si kalla seg te. Jeg sier akkurat som et øyne for som røymer fra sånne tjonafellet, sérstaklig sånne flesta tjonafellet, røymer fra hånden, og vær giftur. Han kan kalla seg tryggvande alt hva han vil, etter hånd. Om det ikke tryggvande i munnen, kan gjøre så vel og vende om rumpestump. Og skruppa seg i jøknen. Skruppa seg i jøknen. Etla skruppa av. Ja. Det moner da. Det moner da. La meg lese det. La meg lese det. 4 Korintier 11. 12. Men tar man gift og bjau tau ikkje men herren, lat ikkje ekta kona færa sted fra ekta mannens øynen. At det galdant for ødel, men du skal alltid teka skrift i mån til skrift. Ta i det tilfellet her som det en vantryggvande, for ta i det være sett for seg at det særstakt. Så det i mån til hitt. Det vil si at ta du hikker på det, så sier det øysene til nek om hitt. Ta i du tykker alt vi. Det er sånn at du skal lære deg Guds ord, og vidgjøre Guds ord. Men og om hun ferie av sted, let han være verand i avgift, eller være endursøvna til ektamanns syns, og let ikke ektamannen køyre bort ektakonens syna. Så det hitt til vers 15, til det vantryggvande. Men om en vantryggvande ferie av sted, let han ferie av sted. Og en brauer eller en syster. Her vil det sagt en brauer eller en syster. Alle ærestand stendet det at det kona. Sørst du det? Her det en brauer eller en syster. Tog jeg til en vantryggvande. Som fer. Det vil si at det kan bare være medveren eller konan som etter. Annars, alle stedene, her som du sørst til at det annars som røymer, her sørst du til. Skriften sier det, at det konan som røymer. Og jeg vil ikke se noe annet. Jeg vil ikke se en tryggvande mann røymer fra sin kona. Ikke utan han var en utforhal av hår og bukker, og det hendte. Men jeg vil se kono, at han har kono, som sier seg være tryggvande, røymer fra sin tryggvande manne, akkurat som han ikke. Det heter helvetes hekser, atler samlar. Ikke pette tryggvande. Nå gjør det så vel å vende om. Og tid møgnjøder som duppa der og forsværa der, og gjeva dem råd til å gjøre det her. Og forsværa der, og tjuklom der, medan der gjør det. Det satans synagoger. Men om en vantryggvande ferie av sted, let han ferie av sted. Og en brauer eller en syster ikke under tralldøm i slukum førun, men God til å kalle okken til friar. Hæs i årene her, God til å kalle okken til friar, til at vi skulle alltid være semjusøkjande. Semjusøkjande. Vi sier sannløkene som man det er merker ikke til at man ikke er semjusøkjande. Jeg kallar en hårre for en hårre, og det merker ikke til at man ikke er semjusøkjande. En hårre er en hårre. Der skal de bæra lata være ved å være. Og ikke annet.
En kona som vær, en utforhala teis, men en som hever rattat seg opp og blivit ordentlig, takk og lov. Hon skal ikke kallas det. Du skal kallast det som du erst. Og takka der av du. Takka der av du. Takk der av du. Og en bror eller en syster ikke under traldom i slukumføren. Ikke under traldom. Så spurningen, hvert visse nu, han som du var gifter ved øynene, vantryggvante. Og han eller hon bestemmer seg til å fære fra der. Og han eller hon fære fra der. Men det er et ordentlig menneske. Og dette ordentlige menneske fær seg langt annan, det ligger ikke svinast og kunnest. Vi får en Pere Paul, vi er av oss. Men det kan ikke kanskje 8 år, 2 år, så kommer vi kommande atter til den. Vi kommande hever en samvisko. Og en samvisko, hoksa der til. Og 2018. Og sier, nei, dette var ikke rett. Jeg føler at jeg øya være tøyn. Vil du takka meg atter? Hva gjørst du ta som tryggvante? Ja, jeg kan ikke si at du er under traldom i at takka atter. Eller han. Det skriften sier at du er ikke. Men, skriften sier på ikke at han nå. God vil kalla okken til frier. Så avgjørende tøyn, var det øyelig trupult at det var en vantryggvande mekka, og søgjende vi kommande fjord, så sørste til at nu først du liva, at det bare slett til, og to nøy, vi kommande vil slett ikke vende om i høver, og du vil slett ikke å tekka vi kommande atter, så kan du godt sige nøy, og du er ikke under traldammens lykken før, skriften sier det, du kan standa oss nær, at du er ikke under traldammens lykken før. Men sier du en samvenskap her til, og kjenner du til i andan og tar du til bøn framfor det gode, at du øyer at takka vi kommande at du selv om vi kommande i vantryggvande, og tog at du satsar på at jeg kunne vinna vi kommande. Kunne vinna vi kommande. Skriften tåsar om det øyne at vinna. Skriften tåsar om det å sende Petersbrevet. Kunne vinna sin verka, ikke nøyt? Nei, 4 Peter. 4 Peter tror jeg. Til en sånn skøva platta som er øyne. Til å være til for noen år så gjerne. Halleluja. 4 Peter tror jeg. Lukka lois tid ekta konur, vær jeg undergivne fyrir tikkar ekna ektarmannen for hunden altså. Terst ikon sama tikkar hekser. Vær jeg undergivne fyrir tikkar ekna ektarmannen, et om nekrer loie ikkje årenon, tar òsne mea utan åre vera vunner vi etferene tja ekta konen. Sart du, heter du i tilfellet noen tar en tryggvande kone over en vantryggvande mann, hon verer oppfordra til, det møvligt, vi sunni gau etfer, kristnu etfer, kursku etfer, at vinna mannsun utan år, vinna han, vinna han til Kristus. Sart du? Heter altså en kona som hever en mann, og skriften råknar ikke vi tog at han rymmer fra henne. Skriften sier enda til at mittlen 1000 folk kan du finne en ordentlig mann, men mittlen 1000 folk finner du ikke en ordentlig kone. Jeg trykker vi tog. Og jeg trykker vi tog at konan nekt han kjødder at rymma. Jeg vet ikke hva feilet dem, det hoksa slett ikke. Det her var ikke bare meter.
Det har en kompass. Det har ikke hjertøyser. Jeg så det tøy på der få seg det. Det er noe som du bestemmer det til. Og trobladjen at det er vindryknar, det er kjenslodrivnar. Det er fyllt at du som det er føla. Tøms meir. Jeg tøms meir. Så du er ikke under tralldom i slukken før, ta i han som rundt hver vantryggvande. Du er ikke under tralldom. Det er ikke kraft av det at du skal nekka som helst, om vi kan måtte røymer. Men han vantryggvande som rundt var en frelst og kommer til det, så burde det være en helt understøva. Og jeg sier ikke til at om han som rundt fra der var vantryggvande fær samviskubit og kommer atter, at du ikke skal tekka han atter. Han eller henne, som anbaka kjent du erst. Det sier jeg slett ikke, men jeg sier bare til at det er ikke kraft av der, av Guds ordre, og tog heller ikke av gode. Det er det ikke. Men det så kraft av her, hvis du ikke var tryggvande og rundt fra der og kommer atter til den, at du skal tekka natter. Det trygg vi, ja. Tog at, og til førne ta henne er vantryggvande, ta vil ikke kraft av der. Ta er det ikke under tralldømme, og ikke band av der. Men det vil si, og henne førne, må det så være til. Hatta ser man bara, vi ser man bara skrift vid skrift. Att nämnt nok, just väl. Så du sagst til at skriften sjálv heldur nek mer av mannen. Skriften heldur nek mer av mannen. Nek mer. Tu han høtte. Tu han sterskare. Kvinnan vil kalla det voikara kjere. Så spør du, hvordan da? Voikare? Så granskar du oss inte, så sagt du til at her er 25% voikare ligganliga. 25%. Har du 4 fingrar, så kan du tekka 1 finger vekk. Hattar en kona? Hattar en mævur? Hattar en kona? Hattar en mævur? Jeg vann mamma min og sjømannstækje da jeg var 12 år. Jeg kunne bruka båar hender mot pappa min da jeg var 12 år. Det var ingen chanser. Så sier du til alt at du banslitt. Jeg lær ikke sjukke hva du heldur, jeg forteller deg fakta. Og skriften sier i prætikeren at jeg har funnet en mann mittelen 1000, men mittelen 1000 har vi ikke funnet en kvinne. Og i tog bor en skilakvinne, og en skilamann. Og en skilamann av 1000 finner du, men en skilakvinne av 1000, nei, det finner du slett ikke. Det finner du slett ikke. Og mæveren høtte tja kvinnene, 4 Korinther 11 og 8-3. Han høvur, hennara. Efesus 5, Kolossebrev 3, sier det samme, mæveren høvur. Og tog skal konan akta. Loja han, stender i 4 Peter 3 òsne. Det skulle akta. Tog at han høvur. Så hans høvurskaper hever vi myndelag å gjøre til rang. Man tåler ikke at høyre et år om rang i det. Det er man vil ønskap. Familien hever sitt rang. Mævoren høtte. Konan under honom. Det kan du bare finne det jo i. Hun under honom. Og henne plass ikke for syrja. Mævoren sett til for syrja. Stender til Timotheus av brøvnen.
4 Timotheus 5:8, men om nekar skaffi ikkje fyrir sunnen egno, og ser steklig av tøymen av sunnen egna huset, sunnen egna huset. Han hever evnokta trunna, og vergen og vantryggvande, sunnen egna huset. Han forsyrkjaren, han husherren. Du sagt ikke andre skriften inn til. Hygger du på morgen i høydena, så det men, alle stedene kona kunne ha klister for munnen, halta munn. Det kan ta kona. Det hvis du tåler skriftene, det hvis du overhøver liseskriftene, det hvis du overhøver legger ut hva hun sier. Det ekvelig kjølsamt å finne et menneske som gjør det i det. Skal du løyta lunch etter å finne. Det som det gjør til å finne okkur sérstak døme som så brått og som kan røntjas til at få folk å halda til at skriften lærer noe som slett gjør. Og så det avsnitt som sier pura grått, som grøyna det høyla mer suntur og sier at ja, men og i slugumføren som hetta, og i kyrkjene, og i Nya Testamentet det så, akkurat så. Her kan du lesa Hirabrøvene, Timotheusbrøvene og Titusbrevet. Jeg synes ikke akkurat hvordan det skal være. Biskoper, mævor, eldster, menn, lærarar, menn, degnar, menn, torra koner, så. Torra koner, så. Det vil si, biskoperen, han mævor, og hans kona skal være så. Og en eldste, han mævor, hans kona skal være så. Der det ta voikara kine, og ta du studerar, frarøyming og skilna, så sarst du det, og fyrir grunn skjei. Vil hon færa, men vil hon færa, så let henne færa. Vil hon færa, så skal hon være verandi avgift, eller være sammående til ekta mannsyn. God råknar ikkje vi, at en tryggvande mævor røymer fra sin kono. Men når råknar vi at hender det i røver, så det konan. Og ta i oi, det en vantryggvande som fer, ta stendet da, at en brauer, eller en syster, ikke om det tralta om slik om, ta det knapt bæge. Til ta det et oendrefødt menneske som rymmer. Og det kunne være bæge. Men ta det og tvei tryggvande som gift, og andre rymmer, ta sier Bibelen hån. Kvoi? Ta voikare kjer. Ta voikare kjer. Som ongan botten hever. Ongan styrke. Ongan festu, ongan kjøl, ongan rigg, ongan enkar, ongan vilja. Jeg føler meg så og så. Jeg halte, jeg føler. Folk sier ofte, hver du fyrr, folk sier jeg halte, eller mer teacher, så sier de, ut det, jeg føler. De hokser vi sin kjenslun. Fullständig avbelysen, avupplust, avvitande. Og så det bare det som de føler. Jeg føler ikke god kunne gjørs det. Jeg god kunne huksa så, være så. At har du folk tås på andre måten? At det Hvert man så for å gjøre til dømes ut i engsttalende høymen? Bibelen så snedig, altså, hon så diskriminerande, hon så mannsjauvinistisk, hon tar seg bare om brøver og menn. Og mævor og ditten og datten. Altså brøyder man bare man til person. Og brøver her som begge alexandrisk og antiokisk handrit, handrit sier bare brøver. Her sier man brøver og systrar.
Man lägger systrar att rätt. Spyr ikke meg hva de halte slukt. At det satans enda torsk. Han kan torska seg vidt og smyrja det usna ljøt og sataniske grån. Og de som brukar der. Kristner bøkhandlar som selja slukt sataniskt lorst kunne skamma seg av. At det ikke biblir. Ronja Guds år, ytla verdig knur. Som selja perversioner av Bibelen som kallas av Bibelen, det er ikke Bibelen. Jeg vil øver ikke. Ikke utan du hever til røyne og ratta. Og det har vi. Det har jeg ankan takka fram her. Først skal du få et fast gresjande nossaspark og være hiva over ut. Du devel. Man sier åttarne færre. Jeg har så ofta nevnt det at da jeg var smadranker, inntil jeg var 18-20 år, så jeg var stå omma bo i alt i tjåkon. Og omma skulle ha omkring køyra seg. Og det var jeg. Og så at jeg køyrde, nå ville hun atter i å vise siste sønne, Ritovik, så får jeg vi. Og det domte meg vel, det var også i årene for køyrekort. Hun bjør meg, vi kjønte vi i kveld, for å vise siste, så får vi. Du syster henne at hon hei sin mann, det var bæg fra Ritovik, bo her, ansomøtl inne. Og jeg vet ikke deg i åravus, kanskje kunne 15 år. Nei, mer enn det. For at jeg var smadronker, jeg var alltid vi om og vet ikke deg. Og her sa jeg, Abbe var deg og det var lydet, så jeg var lydet seg til mitt om og Abba. Men her sa jeg til, Søren han danset da til. Her som en mævor var en mævor, og en kona var en kona, og på gamla mata, og det var harmoni og frier i husen. Her som mævoren var bosseren, så da fløyta jeg etter ui. Han narst antju i køtjen, eller tog en av blævo opp, eller nekka som helst kon litt, ikke utan hun er nekva gjerra, han skulle hjelpa henne, men det var omkant i hansara. Hansara var gärren, tätje, utan båteren, affära flåt, och ditt välta, ditt allt utanför, halta huset, passa röjre, bytja röjre, och rötja röjre, och bövan var hon som var ojröjre. Sjalt han var gammel. Men hur var det så att det var gammel? Det har alltid varit så. Allt har lov. Och här kan du säga han manschauvinist, hon är ko, hon var slett inte koa. Iver höver som var glad. Hon var glad. Og han, og de elskar hver annan, ikke klantor, ikke strøy. Kærløy inntil deian, så så det ut i Edelsheimene, og døy sammen ut i Edelsheimene, høgt opp i 50-en. Hatte der ratta, jeg ser det her, og hadde for angant i urmunnen sinne, og hadde det som er suttje og i Bibelene, for tvørst ur jøkken, hadde sannløygen, og det som du har det er satanisk piss, alt som det er. Gjør så vel. La meg si der. Helvetes heks, hva er det for noe? Det er at en stakkars kvinnemenneske som er blinda, ikke vil give ansett i Guds ordre, som er ferdig at fylgja Satans lov, som er do what thou wilt. Det er satanistene, det er torsenstand at han fyrir dessa nøye øynans, extreme grace, fastlærerne som nu har skål om han lever heimen. Det er grunnleggende do what thou wilt, det gjør han ikke. Så gjør det akkurat det som du vilja. Satanistene tar som spott av Guds ord, tar av sjående givende satans bibel ut, og her er do what thou wilt, i stedet for det er ikke bøyene. Det er tar av megenregler. En helvetes heks er et kvinnemenneske som er forheksa av Satan, og forheksar er av kvinner, og i jøgnen kvarja helvetes krefter arbeida, og vender hun ikke om, så er helvete henne av i heim. Det er en helvetes heks. Hva er så en helvetes hårobukkur? Til og med som ikke vil give ansett i Guds lov, som viverande lever som hårobukkur,
og ikke vil vende om fra tog, og drevet han ved avvarsket han ved en smigra for tog, taler fire tog, og avvarsket andre han ved en som rundt satans makt, og i tog, han er ikke å gramme av godsøt og især, vi er overhøver ikke godsår, og i jøkken kvann helvetes krefter arbeider av tog økene, og som fer i helvete, og hvers er vi har en ver helvete. Det er en helvetes hård bokker. Så vi forklarer det til øsne. Da jeg sier til så har vi ikke bannast. Nå jeg har sagt hva det er. Just som Paulus og Jesus sa, Jesus og Matteus 23 kallar fariserene for helvetes bøten. Helvetes, tykkara helvetes bøten. Tog at, han tar vår helvetes bøten, tog han sier det at ta der vinna og en truskifting, ta gjerra ditt ur honom, og tvøyfalt større helvetes bøten enn det sjálfur. Og Paulus kallar i Elimas for tog djevelsens bøten. Djevelsens baden, helvetes håra, helvetes hårebukkur. Her er jeg og i gaun fellesskap, jeg kallar en speka for en speka, og en hund for en hund, og en håro for en håro, og en hårebukk for hårebukk, og helvetes hårebukk for helvetes hårebukk, og helvetes håro for helvetes håro. Og då jeg kjenner skinna månad, og jeg då er vel. Det er fullt av helvetes håro i fargen i det. Det ringast er det som kallas tryggvande. Det er vantryggvande, det er vi ikke betur. Men det som kallas tryggvande og liva som helvetes hårer, det er større helvetes hårer enn nekkar annar. Og det kan vende om. Det kan jeg funne om.